gjennomskue av en. Fuck! Holy motherfucker! Oh! Likte jeg det? Nei, da var det noe opp deg, eller? Det var bra på langt strekk. Bra du kom tidsnok, Kjelle. Kjelle, vet du, med Taliban-treninga si, kjem til deg. Jævlig, det var våt, du er! Faen, ass. Skal du være med, du, Peter? Nei. Jo. Wow! Føtteren ned over deg, så får ansiktet ditt deg. Så, du må lenger opp, du må lenger opp. Ja, det må henge på kanten her, sånn. En gang til. Big gun.